Forkorte og utvide brøkka. La oss se på agendaen for denne videoen. Vi skal regne på brøkka. Vi skal gjøre en utvidelse av brøkka, som vi kan se på som den enkle versjonen, mens forkortelse av brøkka er litt vanskeligere. Og vi skal se på noe som heter fellesnevner. Brøkk, det kan skrives på forskjellige måter. Det er forskjellige brøkker for samme tall. La oss ta et eksempel. 0,5 er det samme som en halv, men det er det samme som to fjerdedeler, som er det samme som 3/6, eller 4/8, og så videre, og så videre. Med andre ord, konklusjonen er, vi kan forkorte brøkker, som er å gå denne veien, altså gå fra høye tall i teller og nevner til lavere tall i teller og nevner. Eller vi kan utvide brøkka, som er å gå den veien, kan du si, nemlig at teller og nevner får høyere tall. La oss definere det vi kaller en divisor. En divisor D, den er slik at A delt på David er et heltall. La oss ta et eksempel. Tallet 7 er en divisor til 42, siden 42 delt på 7 er 6, og 6 er et heltall. Altså, divisoren i dette tilfellet er 7, fordi at når vi deler 42 på 7, så får vi et heltall i dette tilfellet, 6. Nytt eksempel. Tallet 23 er en divisor til 46, fordi 46 23-deler er 2. Med andre ord, divisoren her er 23. Det er fordi at når vi deler 46 på 3, så får vi altså heltallet 2. La oss se på det vi kaller en felles divisor. En felles divisor D, det er dersom D er divisor både til A og B. La oss igjen ta et eksempel. 42 delt på 2 er 21. 46 delt på 2 er 23. Vi sier da at 2 er felles divisor både for 42 og 46. Altså det er 2-eren som er den felles divisoren her for tallene 42 og 46. Nytt eksempel. 39 delt på 13. Det er 3, altså et heltall. 104 delt på 13 er 8, altså et heltall. Og vi sier at 13 er divisor for 39 og 104. Det er altså 13 som er felles divisor her nå. 13 er felles divisor for tallene 39 og 104. Eksempel på å forkorte brøkka. 10 delt på 6, det kan vi da ta og dele på 2, både opp og nede. Og da vet vi at 10 halve er 5, og 6 halve er 3. Med andre ord, vi har forkortet brøkken, vi har gått til, fra høyere til lavere tall i teller og nevner. Det er forkorting. Og vi ser her at vi har brukt at 2 er felles divisor for 10 og 6. Så, 18 delt på 27. Det kan vi ta og dele på 9 opp og nede, og da får vi 2/3. Det er siden 9 er felles divisor både for 18 og 27. Og da ser vi igjen, vi har gått fra høye tall, 18 og 27, til mindre tall i tellerne nevner, 2 og 3, men tallet er altså det samme, 18 27-deler er lik, altså det samme numerisk sett, tallmessig sett, som 2/3. Så 24 delt på 13, prøv å stoppe videoen og tenk hva det blir. Hvordan kan du da forkorte den brøkken der om mulig? Etter du har sett svaret ditt, eller etter du har kommet frem til et svar, så kan du fortsette videoen. Og svaret er, her er det ingen felles divisor. Det er ikke alltid en brøkk kan forkortes. En setning på det som angår å forkorte en brøk. Når vi skal forkorte en brøk, A delt på B, så deler vi på D oppe og nede. Der A og B er en felles divisor for A og B, da kan vi forkorte, og da forkorter vi som sagt ved å dele på A og B oppe og nede.
Så David denne er det vi kaller en felles divisor for A og B. Dersom A og B har en sånn felles divisor, så kan vi gjøre forkortinga. Setning å utvide brøken, altså det å gå den andre veien. Først i stad gikk vi den ene veien, nå går vi den andre. Da har vi A delt på B, og så ganger vi med N opp og nede. Med andre ord, vi multipliserer med samme tall N. Samme tall N i teller og nevner. Og det kan vi alltid gjøre. Eksempel på å utvide brøkka. 5 delt på 3. Jo, men vi kan jo gange med 2 opp og nede. Da får vi gange 2 opp og nede det samme tallet. Da får vi 10 sjettedeler. 2 tredjedeler. Det er det samme som 2 tredjedeler, og så ganger vi med 9 opp og nede. Altså vi ganger med samme tall opp og nede. Og da får vi 18 27-deler. Så da har vi gått den andre veien og fått altså større tall i teller og nevner. Men som sagt, tallmessig sett så er 2 tredjedeler akkurat det samme som 18 27-deler. Så 24 13-deler. I stad så sa vi at vi kunne ikke forkorte brøken, men kan vi utvide den? Ja, det kan vi, for vi kan alltid gange med et tall opp og nede. For eksempel 3. Det samme tallet opp og nede, og da får vi 72 39-deler. Med andre ord, å utvide brøken kan vi alltid gjøre. Vi kan alltid gange med et tall, men det er ikke alltid at vi kan forkorte brøken. Så vi kan gå alltid den ene veien, utvide brøken, men det er ikke alltid vi kan forkorte brøken. Så et par definisjoner av addisjon og subtraksjon av brøkken. Først, addisjon av brøkka. Hvis vi nå har A pluss B pluss CD, så er det lik dette uttrykket. La oss se litt nærmere på det. Vi tar nå og gange med David der nå. Dette er nå en huskeregel vi skal lage oss. Vi lager nå en huskeregel for hvorfor det er sånn. Så hvis vi ganger med David i det første, for det er vi lovet til hvis vi ganger det samme opp og nede, altså utvider brøkken, og så tar vi og ganger med Bjørnar, altså B, opp og nede på den andre. Hvorfor gjorde vi det? Jo, for å få fellesnevner. For at vi vil at de brøkene skal stå det samme i nevneren på begge to, nemlig at denne blir det samme som denne. Da ser vi det her, at siden de har fellesnevner begge to, så kan vi ha en fellesnevner og skrive alt på en felles stor brøkstrek. I dette tilfellet Bjørnar ganger David. Og da ser vi at A ganger D blir det første leddet. Bjørnar ganger C blir det andre leddet, og vi har uttrykket vårt. Tilsvarende for subtraksjon av brøkka, da blir det minus mellom to brøkka, så blir dette uttrykket. Og dere ser at når vi har minus der, så har vi også minus der nå. Så hvis vi sammenligner med det foregående, så ser vi at vi har pluss der, da har vi også pluss der nå. Med andre ord, det er en god huskeregel å ha at når vi har addisjon av brøkka, så får vi pluss oppe. Når vi har subtraksjon av brøkka, så har vi minus oppe. Et par eksempel på det med addisjon og subtraksjon av brøkka. Og da skriver vi opp bare formelen øverst til høyre, slik at vi har den å se på. Og tar 4 delt på 7 pluss 5 delt på 2. Og da ser vi at den har ikke fellesnevner. Så derfor så ser vi at da, når vi bruker formelen, så blir dette. Men vi må lage fellesnevner for å kunne gjøre det, så da kan vi ha som en huskeregel at vi kan gange den der med 2, for da får vi 14, som blir fellesnevner i dette tilfellet. Og så ganger vi den andre med 7, oppe og nede. For 2 ganger 7 er altså 14 som er fellesnevner. Da ser vi at denne her er fellesnevneren, 7 ganger 2, og vi kan skrive det på en stor brøkstrek og samle brøkene. Og da blir 4 ganger 2, dette leddet, første leddet, og 5 ganger 7 blir det andre leddet. Da slår vi sammen dette her, som blir 8 pluss 35 14-deler, eller 43 14-deler. La oss ta nøyaktig det samme uttrykket en gang til. Men eneste forskjellen er at vi har minus. Da blir det helt tilsvarende, men vi har minus der, og derfor også minus der. Det er det eneste forskjellen. Med andre ord, da får vi 8 minus 35 i stedet for 8 pluss 35 som vi hadde i sted. Så eneste forskjellen er minus der og pluss der.
Men svaret ser vi blir veldig forskjellig, både fortegnsmessig, minus 27 fjortendeler, og tallmessig så blir det svaret forskjellig. Så igjen ser vi at fortegn er veldig avgjørende matematikk, og det er fort gjort å gjøre feil. Så her er det viktig å holde tunga i buen og gjøre regnskapet for fortegn riktig. Nytt eksempel på addisjon og subtraksjon av brøkker. Igjen så skriver jeg opp formelen helt øverst, slik at vi har den å se på, og 2 tideler pluss 3 tideler. Der ser vi allerede nå at vi har jo fellesnevneren allerede, så der slapp vi veldig billig. Fordi at 10 der og 10 der er det samme som 10 der nå, for da ser vi at de to tierne er jo fellesnevner, så da setter vi den tien på en tieren, fellesnevneren på en stor brøkstrekk. Og da er det bare å legge sammen 2 pluss 3, og vi slipper å gjøre all den multipliseringen som vi gjorde i forrige eksempel. Og da får vi 5 tideler, og den kan vi altså redusere litt hvis vi vil, for det blir en halv, for da kan du tenke på hva som er felles divisor her, og så hvorfor jeg ser at 5 tideler er en halv. Nytt eksempel, 2 minus en halv. Det er det samme som 2 endeler minus en halv, for jeg skriver bare om 2 som 2 endeler, og det er jo det samme. Og da er det enklere å kjenne igjen den formelen som vi har helt øverst her nå, og da er det enklere å bruke den formelen. Så la oss gjøre det. Da ganger vi med 2 på den ene, og så kan vi gange med 1 da, om du vil, bare for å gjøre det formelt, på den andre. Og da ser vi at vi trenger ikke gange med 1 da, men bare for å se hvordan formelen fungerer. Men da ser vi at fellesnevneren her er 2 ganger 1. Og vi setter fellesnevneren, som blir da 2 ganger 1 her nå, på en stor felles brøkstrekk. For da ser vi at dette er fellesnevneren, og vi har 2 ganger 2, som er det ene leddet, og 1 ganger 1, som er det andre leddet. Og da ser vi liksom koblinga mot den litt mer generelle formen, som vi har oppe et øverste høyre i sliden. Og da ser vi at dette blir jo 4 minus 1 halve, som blir da 3 halve. La oss si litt om fellesnevner, for det har vi jo egentlig snikinnført litt nå. Fellesnevner i forbindelse med brøk. Da ser vi at vi har, hvis vi nå har 3 brøkker som vi skal legge sammen, hva gjør vi da? Jo, da blir dette svaret. Ok, det var litt vanskelig. La oss se litt på det. I det første leddet A delt på B, la oss gjøre følgende. La oss multiplisere med D gange F. D gange F både opp og nede. Neste ledd, hva multipliserer vi med der? Jo, der multipliserer vi med B gange F. Altså vi tar der B gange F. Og den siste så tar vi D gange B. Både oppe og nede. Hvorfor det? Jo, fordi at når vi gjør det, så ser vi at da får vi fellesnevner på alle ledder. Altså den felles, den samme nevneren på alle 3 ledder som vi skal legge sammen. Alle 3 brøkkene som vi skal legge sammen. Altså at disse er de samme overalt. Dermed kan vi gjøre sånn som tidligere. Vi setter på en stor lang brøkstrekk og får dette. Så dette er på en måte den generelle formelen når vi skal legge sammen 3 brøkker. Så du ser at prinsippet er det samme. Vi må bare finne en fellesnevner, og dette er en generell måte å finne fellesnevneren på når vi skal legge sammen brøkker. Det er bare å gange med det som mangler for å få fellesnevneren. Og for å finne det som mangler, for å finne fellesnevneren, så må vi se hva de andre brøkkene har i sin navner, for å gange med det som mangler. Igjen, et eksempel på addisjon og subtraksjon av brøkker. 5 sjettedeler minus en halv pluss 3 fjerdedeler. Hvis vi nå tar det første leddet og ganger med, så får vi det første, får vi dette, det andre leddet, det her, og det tredje leddet, dette. Jo, hvorfor blir det sånn? Jo, la oss bruke igjen huskeregelen vår, at vi har gange med 2 og 4 her nå, for dette er det som er det i de andre nevnerne, og det er det som mangler i den første. I gange med 6 gange 4, for dette er det som 6 og 4 som mangler i den midterste brøkken. Og i gange med 6 gange 2, for det er 6 og 2 som mangler i den siste brøkken. Dermed så får vi en fellesnevner, som i dette tilfellet er 6 ganger 2 ganger 4, som er 48. Og da har vi da, i det første leddet, som blir dette,
Midterste leddet blir dette, og det tredje leddet blir dette. Legg merke til hva vi nå gjør. Vi deler opp i ledd for ledd, for da får vi litt oversikt. Så det kan være ganske hensiktsmessig å skjønne at det er tre ledd. Ja, men da vet vi at det skal være tre ledd. Så vi lærer oss det litt som regnskapsføring etter hvert som vi får litt erfaring. Og da ser vi at 2 ganger 4 er 8, og 2 ganger 4 er fortsatt 8. 6 ganger 4 er 24, og vi har at 6 ganger 2 i det siste brøkken er 6 ganger 2 er 12. Så vi har bare ganger med samme tall oppe og nede. Det vi har gjort, samme tall oppe og nede. Så la oss se på det her litt til. Den 8 delt på 8, det er jo bare 1. Ja, men 24 delt på 24, det er jo bare 1 det også. Og 12 delt på 12 er jo bare 1 det også. Og det her er som en huskeregel, og grunnen til at vi ganger med 8 opp og nede, 24 opp og nede, 12 opp og nede, det er for å få fellesnevneren, som i dette tilfellet er altså 48. Og derfor så må vi gange med 8 opp og nede i den første, 24 opp og nede i den andre, og 12 opp og nede i den siste. Og da får vi 40-48 i den første brøkken, dette i den midterste, og dette i den siste. Som sagt, alle sammen har 48 som fellesnevner, setter på en felles brøkstrek, og legger sammen og trekker fra, og får 52-48 deler. Den brøkken kan vi redusere litt igjen. Og da har vi felles divisor her i 4, og vi kan skrive det som 13-12 deler, og det er, da kan vi ikke redusere den ytterligere. Eksempel på at det går an å finne mindre fellesnevner av og til. Fordi at fra forrige eksempel så hadde vi at fellesnevneren var 48, men den kan faktisk være, går an å finne en mindre fellesnevner her. La oss se. En mulig mindre fellesnevner er at hvis vi ganger med 2, og 6 og 3, så ser vi at da får vi jo 12 som fellesnevner på den første, 12 som nevner på den første, 12 på den andre, og 12 på den siste og tredje og siste. Så den metoden vi hadde på forrige eksempel er sånn som alltid fungerer. Vi bare ser hva som mangler, og så ganger vi med det vi trenger. Men prisen vi betaler at vi kan få litt for høy fellesnevner, så vi må bruke å redusere brøkken etterpå, og så forkorte brøkken etterpå. Men det er en del tilfeller, så går det an å finne en mindre fellesnevner også, så det nevner jeg vi her nå. Og da får vi 10 minus 6 pluss 9, 12 deler, som er 13 12 deler, og da slapp vi å fylle den felles divisoren som vi gjorde. Men prisen vi betaler, kan du si, er at det kan være ofte vanskeligere å finne en mindre fellesnevner. Det kommer litt med erfaring. Mens den metoden vi hadde i forrige slide, den fungerer alltid. Så den er en sikker vinner, men som sagt, prisen vi betaler er at vi kanskje må redusere brøkken og finne felles divisor for å redusere brøkken til, i dette tilfellet, 13-12 deler. Vi kan også bruke brøkregning i forbindelse med symboler. Det er da 1 del på 3AB, og så har vi tre ledd som dette. Da kan vi gange med 6 opp og ned med den første. Vi kan gange med 3A. Opp og ned med den i midten, og den siste med 2A. For da ser vi at vi har ganget med 6, som sagt, den første, 3A på den midterste, og 2A på den siste. Da ser vi at vi får på den første brøkken en nevner som er 18AB, og den neste brøkken, altså 18AB fellesnevner. Vi ser også da at den midterste brøkken, så får vi også 18AB, og på den siste brøkken igjen da 18AB. Som sagt, 18AB er fellesnevner. Og da kan vi slå sammen den brøkken der. Og hvis vi stirrer litt på den brøkken der, så kanskje vi kan redusere den ytterligere, nemlig det her er sammen som 6 minus 2A, men minus A i andre, fordi når vi legger sammen så to karene der, så får vi A i andre. Fordi at minus 3 pluss 2A i andre, minus 3a i andre pluss 2a i andre, det er minus a i andre. For minus 3 pluss 2 er minus 1. Vi kan si det at a i andre med minus 3 foran, og a i andre med pluss 2 foran, det er på en måte familiemedlemmer som vi kan legge sammen. Så vi har minus 3 av den ene, pluss 2 av den samme størrelsen. Da blir summen av disse der
minus 1, altså minus a i andre. Et par definisjoner. Multiplikasjon av brøk. Da bare multipliserer vi a ganger c og b ganger d på denne måten. Altså, disse to hører sammen, og disse to hører sammen. Divisjon av brøk. Da har vi a delt på b delt på c delt på d, og da snur vi på en måte den ene brøkken av gangen. Det lærte dere kanskje på videregående, og jeg har lyst til at dere skal tenke dere litt gjennom, utenfor det vi har sagt nå, hvorfor det blir sånn som dette der. Vi skal ikke gå gjennom det i denne videoen, men hvorfor det blir sånn at en c delt på d på venstre sida snus og så multipliseres, det kan dere prøve å finne ut en begrunnelse for selv, utifra det, blant annet det vi har sagt tidligere i denne videoen. Så da ser vi at disse to hører sammen oppe, og disse to karene hører sammen nede. Et par kommentarer. Altså, å skrive en brøk på denne måten er kanskje mer vanlig, mest vanlig, men av og til så skriver vi et brøkstrekk ved hjelp av kolon. Kommentar 2. C ganger AB, det er da, kan du si, samme som C delt på 1 AB, og da vet vi at det er, ja, C er det samme som C delt på 1, og da vet vi fra tidligere at C-en hører til sammen med A. Eksempel, multiplikasjon og divisjon av brøkka. La oss ta et eksempel på 2 delt på 3 ganger 5 ganger 7. Da vet vi at vi skal bare gange det som er oppe, og det som er nede skal vi gange nede. Og da får vi altså 2 ganger 5 og 3 ganger 7, som er 10 21 deler. En femtedel delt på 4 femtendeler. Da ser du her at vi kan skrive det sånn, og vi kan da skrive det på sånn brøkk i stedet for vi synes det er bedre. Det er mer oversiktlig, og da ser vi at vi har 4 etasjer. Vi har altså en brøkk i 4 etasjer her, så det er veldig viktig å holde etasjeskillerne på riktig sted. La meg ta et eksempel. Hovedbrøkkstrøken her er parallelt akkurat på nivå med likhetstegnet. Slik at mange justerer at likhetstegnet kommer her, og så kommer hovedbrøkkstreken her nå. Ikke gjør det. La hovedbrøkkstreken og likhetstegnet komme på samme nivå, for da blir det mye mer oversiktlig. Så skal jeg redusere den der. Skrive den enklere, forkorte brøkken. Da ganger vi 15 oppe, sånn som dere ser på den røde der, men da må jeg også gange med 15 nede. For jeg må gange med samme tall opp og nede i en brøk. Da ser dere at vi kan stryke den 15-en der mot den 15-en der nå. Så kan vi gjøre neste ting og gange med 4 opp og nede. Vi ganger med 5, mener jeg, opp og nede. Og så det er lov til, så lenge det er samme tall både opp og nede i brøkstreken. Da ser vi at 5-erne der kan strykes. Og det eneste som overlever i telleren er 1 ganger 15, og i nevneren 5 ganger 4. Så blir 15 20-deler, og så vi kan den felles divisor i 5, og vi får da 3 fjerdedeler. Eksempel på multiplikasjon og divisjon av to brøkker. Så hvis vi har da 2 ganger 4 7-deler, så kan vi da vite at den toeren der høres til oppe med 4-eren, så vi får 2 ganger 4, som er 8 7-deler, og den kan vi ikke redusere ytterligere. Den kan vi ikke forkorte ytterligere. Og vi kan også ha brøkker med bokstaver. Og da vet vi at a-en skal ganges med 3b, og b i andre skal ganges med 4. Da får vi dette. Og da skal vi slå sammen, da, rydde litt opp i det, og skrive ofte 3ab. Vi skriver ofte tallene først, og så kommer bokstavene. Og så igjen da, tallene først, og så kommer bokstavene. Dette kan vi nå, ser vi at den ene b-en i telleren kan strykes mot en av de to b-ene i nevneren, slik at vi står igjen med, for b er felles divisor, og vi står igjen med 3a delt på 4. En kommentar. Husk nå at brøkk er tellerdel på nevner, og da kan vi gange med det vi vil opp og ned når det gjelder brøkka. For eksempel et tall, eller et uttrykk, i dette tilfellet x pluss 3, eller et annet uttrykk a minus 2.
Så bare vi ganger med det samme oppe og nede, så har vi lov til det i en brøk. 58 tredeler. Det kan vi også si at det er samme som 58 trettendeler kan vi gange med 1. For hvis du ganger med en tall med en 1, så får du samme tallet. Så det kan vi si at du har lov til. Men 1 er det samme som 7 delt på 7. Så vi har egentlig bare ganget med en 1 her. Så en annen måte å se det på, at vi har ganget med et samme tall opp og nede, 7 opp og 7 nede. Alternativ måte å si det på er at vi har ganget med en 1 her opp og nede. Og vi kan gange da med x pluss 3 opp og nede. Men også x delt på 3 delt på x delt på 3, også en 1 her. Så igjen da, så er det bare en annen 1 her vi har ganget med, om du vil. Så enten kan vi se på det sånn at vi ganger med 1 her, eller vi alternativt og likeverdig kan vi se på det sånn at vi ganger det med et tall oppe, og et tall, samme tallet nede, eller et uttrykk oppe, og det samme uttrykket nede. Og igjen da, så vi kan gange 58 trettendeler med a minus 2 både opp og nede, eller vi kan se på det som vi har ganget med en ener, og det er lov. Fordi at 1 er a minus 2 delt på a minus 2. Konklusjon. Vi har sett på forkortingen av brøkka, som er å gå den ene veien. Vi får altså mindre tall i teller og nevner. Vi har sett på utvidelse av brøkka, som er å gå den motsatte vei, som er å få større tall i nevner og teller og nevner. Altså, det her kan du se på, forkorting og utvidelse av brøkka er motsatte operasjoner, kan du si. Vi har sett på noe som heter divisor, som er altså at hvis vi divisor til tall A, er at hvis vi deler på A og deler på D, så skal vi få et heltall. Og vi har sett på noe som heter fellesnevner, som er veldig viktig i forbindelse med brøkk, og det å slå sammen brøkk, altså addisjonere brøkk, eller subtrahere brøkka. Og her er et eksempel på hvordan vi finner fellesnevner for sum av tre brøkker. Vi har sett på addisjon av brøkker, som var den formelen der. Vi har sett på subtraksjon av brøkker, som var den formelen der. Og forskjellen på dem var at den ene har pluss, og den andre har minus. Multiplikasjon av brøkker, det har vi sett på denne måten. At det som er oppe, og det som er nede i nevneren, så multipliserer vi dem. Divisjon av brøkka, der husker vi at vi snudde på ting. Når vi dividerer, så snudde vi på den andre brøkken og multipliserer. Hvorfor det er slik, skal vi tenke litt på.